Helene Robben, endelig seier i dag. Hvordan var det? Nei, det var utrolig deilig. Men jeg følte jo vi kunne ha punktert kampen litt mer allerede i første gang. Og jeg synes vi spiller en bra første gang der vi kommer til mange sjanser. Og så kommer ikke vi ikke helt til de store sjansene hjemme om dagen, men vi klarer fint å spille inn seier. Ja, for første gang så får vi nye sjanser, men så kommer jeg til henne litt. Høyere opp i banen, dere må jobbe litt mer bakover. Ja, vi slipper det litt mer til i en del perioder av kampen. Men det viktigste er å stå igjen videre i køppet av oss meg, så vi tar med oss de tre poengene vi får. Ny keeper i mål i dag, hvordan var det? Nei, det var utrolig deilig. Det var utrolig betryggende også å ha Andrea bak mål, for hun snakker mye, og hun viser trygghet, og det er viktig for å spille oss ut på det. Så det var kjempekjekt. Tora også i 90 minutter sammen med deg bak her. Hvordan beskriver du henne? Nei, hun er en utrolig spennende spiller og jobber utrolig hardt, og det er veldig deilig å spille sammen med Tora. Hun har roen. Hun er mer roen enn det jeg har, og spiller mange fine baller opp og starter med en god oppspill. Seier i dag, seier mot Lillestrøm. Endelig litt i positivsonen nå. Hvordan har disse dagene vært? Nei, det utrolig deilig. Vi har jo snakket mye om at vi må ikke slippe oss ned på, selv om vi har fått tre poeng på Sjøforsvar. Så det er alltid tøft å møte andre lag. Vi vet jo at motstanderen kommer alltid til å gi alt. Vi har jo ikke noe tape. Så det er viktig for oss å ta tre poeng som kan få seg. Det kan ofte bli litt tøft. Nå har jeg spørt begge de to andre, men spør deg også, hvem vil du ha i neste runde? Nei, det ser ut som det ligger an til at vi skal ha avholdsnesemesterrunde allerede. Jeg tror de har begynt trekningen allerede på NRK nå. Avholdsnes, hva tenker du? Nei, det blir spennende. Vi har jo møtt avholdsnes nå med kuppen, og vi har lyst til å revansjere mot avholdsnes, så det blir bra det. Jeg håper vi får en seier på det nå. Ja, tusen takk.